Ønsker vi en riktig god morgen til alle lyttere av Dokument Radio. Det har blitt fredag den 5. januar i det herrens år 2024. Et riktig godt nytt år til dere alle, selv om det nok kanskje ikke vil bli det for noen. For etter å ha hørt nyttårstalen til Jonas Gahr Støre, så går vi ikke inn i 2024 med optimisme dessverre. Jeg har som vanlig med meg den kunnskapsrike trønder Ragnar Larsen, og Ragnar, du skrev en artikkel i Dokument som omhandler noe av dette. Kan du utdype litt mer om hvorfor det kanskje ikke er noe poeng i å si godt nytt år lenger? Ja, det gjelder jo både hjemme i Norge og ute i verden. Krigen i Ukraina, den vil fortsette på ubestemt tid. Krigen i Gaza vil jo vare enda meget lenge. Og det dukker opp nye kriger. Vi har jo sett hvordan de borgerkrigførende parter i Jemen på den arabiske halvøyas spiss jo anfekter den internasjonale handelen ved å angripe handelsfartøyer, noe som kan forstyrre hele verdensøkonomien. Det så vi jo for noen år siden da Suezkanalen var stengt, hvor det ble skapt store forstyrrelser i det internasjonale varebyttet. Så det er den internasjonale siden, og hjemme så er det en del optimisme som er kommet til uttrykk i nyttårstaler og sånt mer, som når det gjelder økonomi, som jeg mener de ikke er grunnlag for. Norske lønnstakere i snitt har ikke hatt reallønnsvekst på 7 år. For hele produktivitetsveksten og hele økningen i verdiskapningen, det havner i andre sine lommer, enten hos eierne eller det som eierne ikke tar ut i utbytte. Det tar staten seg av og havner i statskassen. Og så må vi huske på at det nå, en ting er at vi får kanskje et greit lønnsoppgjør til våren. Det starter jo allerede om et par måneder. Men så er det jo det at staten legger jo ikke bånd på seg når det gjelder avgiftene. Kommunale avgifter i tillegg. Og nå kan man jo bare grue seg på hva som blir resultatet av de investeringene som må gjøres i vann og ikke minst avløp. Oslofjorden er full av møkk, og det kan ikke fortsette. Og staten sier at det er en kommunenes ansvar, og kommunene har ikke penger annet enn å forgripe seg på innbyggernes lommebøker. Sånn at det som ikke prisstigningen tar av lønnstilleggene, det vil det offentlige ta seg av. Ja, du sier noe der. Du nevner jo vann- og kloakkavgifter som jo skal økes. Vi vet at bensin- og dieselprisene jo har økt og kommer til å øke mye mer. Til og med bompengeavgiftene skal jo økes kraftig, sågar for elbiler, og ferjepriser går opp, og ja, alt blir dyrere. Og du nevnte jo at så lenge man da ikke får en lønnsvekst som står i tilsvar med dette, så blir det jo ja, en fortsatt dyrtid, som det er så populært å kalle det nå. Men, det er jo når du liksom, du kan si, når du tenker over situasjonen, Norge er, vi har rundt 16 000 milliarder kroner på bok i dette oljefondet, og så er situasjonen sånn som den er i Norge. Det er altså veldig mange nå som sliter økonomisk. Vi vet jo hvordan tilstanden er på flere forskjellige sykehjem, mens vi da i utlandet får oppmerksomhet fordi Bastøy fengsel og Halden fengsel, som blir kåret da til de mest luksuriøse fengslene i hele verden. Det er noe som er galt her, Ragnar, når du heller da vil være i fengselen og sitte på gamlehjem. Broren min som bor i Halden, han sier for spøk at når jeg skjønner at jeg nærmer meg slutten, så skal jeg gjøre en alvorlig forbrytelse. For da kommer jeg i Halden fengsel, og der er standarden atskillig høyere enn på kommunale sykehjem. Men fra spøk til revolver. Du vet at
at det hjelper ikke om LO og andre fagorganisasjoner legger mål på seg når det gjelder lønnsforhandlinger og er ansvarlige, når staten er uansvarlig. For staten, den karrer bare til seg for å dekke sine behov, som ikke er sammenfallende alltid med folkets behov. Nå har staten, eller regjeringen, de har nå strødd ut 1 milliard kroner til vern av jungel i Brasil og Indonesia. 0,5 milliard omtrent til hver av disse jungelområdene, for at ikke skogeierne skal hogge i skogen sin. Samtidig så går altså folk på et absolutt eksistensminimum og henvender seg til Frelsesarmeen og matsentraler for å få nok mat på bordet. Da skjønner man at det er noe steingalt i hvordan fellesformuen i dette landet blir forvaltet. Ja, man gjør det, og det verste er jo da at her skal det altså sitte en gjeng med politikere som skal forvalte og bestemme hvordan dine penger skal brukes. Og det er jo en feil i en demokratisk i et demokratisk land, så burde det jo selvfølgelig ikke ha vært slik, men det er nå en gang det. Og en av de som utgangspunktet står bak dette da, det er jo landets statsminister selvfølgelig, Jonas Gahr Støre og hans regjering. Støre skal jo ha det, han er jo en som vet hvordan man kan si mest mulig uten å si noe i det hele tatt. For å si det sånn, Oscar Wilde, han sa en gang, jeg elsker å snakke om ingenting, det er det eneste jeg vet noe om. Og det er vel egentlig som å høre Støre, synes du ikke det, Ragnar? Jo, det er ofte lite substans i hans velvalgte ord. Han er flink til å prate, veltalende til dels, men det er ikke noe substans i det han sier når du analyserer hva ordgyteriet innebærer. Og for folk som sliter, og det er jo hundretusener av nordmenn som sliter, og det blir stadig flere. Der var det liten trøst å få i statsministerens nyttårstale. Og dette er jo en regjering som er uten noe prosjekt. For det eneste prosjektet, det er å holde seg selv ved makten. Og sånn var det jo med den foregående også. Hvis du ser dette i en historisk sammenheng, så kan du si at Einar Gerhardsens prosjekt var innføring av velferdsstaten. Per Borten, en videreutvikling av velferdsstaten, innføring av folketrygden. Det samme med Trygve Bratteli. Så kom det over til Willoch, som hadde som sitt prosjekt å åpne samfunnet opp. Mer frihet, avregulering av reguleringer som man innførte av nødvendighet i 1945 og utover, fordi du skulle gå fra krigsøkonomi og over til fredsøkonomi, og da måtte man nødvendigvis ha noen strenge reguleringer, men som hadde overlevd seg selv og som ville avviklet. Men etter den tid så har det jo ikke vært noe prosjekt, noe samfunnsprosjekt som skiftende regjeringer har hatt. Så prosjektet har vært å holde seg selv ved makta og holde rivalene borte fra makta. Og det blir det ikke rare styringer ut av. Nei, det har du helt rett i, og det blir jo også, det må jo føles feil for alle de vi har nevnt nå som sitter og rett og slett sliter nå med å få ting for å holde ting sammen her med høye renter og dyre matpriser og strømpriser og så videre. Og så vet man at man har en statsminister som jo ikke trenger å tenke på det, fordi han har mer enn nok penger, en formue på rundt 100 millioner kroner. Så han har ikke det problemet, men det er altså han som da skal forsøke å sette seg inn i den situasjonen til noen som han jo ikke kan sette seg inn i situasjonen til, i og med at han jo er født med en sølvskje i munnen selv. Og det er liksom, når du ser Støre under en valgkamp sitte og stryke en gammel dame som sitter på et gamlehjem over kinnet og fortelle henne hvor mye bedre det skal bli når han kommer til makten, hvis du bare stemmer på meg.
Og så fort han da kommer til makten, så er jo alt glemt. Da har han jo glemt denne damen. Han sa jo i den her nyttårstalen sin at tankene hans gikk til de renholdsarbeiderne i Norge som jobber deltid. Men de tankene, de tror ikke jeg er langvarige i hvert fall, fordi han lever jo i en verden hvor det er snitter og champagne. Han lever ikke. Min far fortalte meg det at kanskje Jonas Gahr Støre kunne ha prøvd en måneds tid og jobbet som deltid som renholdsarbeider og levd på den lønnen og prøve å få det til å gå en måneds tid, slik at han kunne se hvordan det føltes. Kanskje han kunne forstått da, men i den situasjonen han er i nå, så kan han jo umulig forstå. Det er to forskjellige verdener. Og det er ikke noe galt i at Jonas Gahr Støre er en holden mann. Han har arvet penger fra faren sin og bestefaren sin, og de forvalter han jo nå på en grei måte. Han har sluttet å være aksjespekulant, som han var inntil for 2-3 år siden, men nå har han overlatt til banken og forvalter pengene, så den siden er grei. Men det jeg mangler, det som jeg savner hos han, det er en innlevelse i hvordan andre mennesker har det. Ja, og det er det som er den store svakheten, i motsetning til de som ledet Norge etter krigen, enten de nå kom fra Arbeiderpartiet eller fra Borgerpartiet. De hadde opplevd en annen tid, de hadde følt det på kroppen. Selv borgerlige politikere levde jo ikke alltid med sølvskje i munnen og født velstående, så de delte folkets kår. Og så er det en annen forskjell. Og det var at etter krigen og utover så var det en hardhent regulering av økonomien. Det verste vi hadde av inntjening av valuta skulle gå til gjenreisning av landet. Det skulle ikke gå til å importere silkestrømper og bananer. Og på Chat Noir hadde man langt på 50-tallet en vise som het «Når det kommer en båt med bananer». For det var regulert. Appelsiner hadde vi til jul, og vi hadde det til påske. Men allikevel så var det en grunnleggende optimisme i folket som stemte Arbeiderpartiet frem enda mer fra valg til valg. Og i 1957, så hadde man jo nesten annenhver nordmann som stemte på Arbeiderpartiet, til tross for at det var hårdhendte reguleringer. Men da hadde man altså en grunnleggende tro på bedre tider. Vi stolte på myndighetene. Når Gerhardsen sa at det blir bedre, ja, så stolte folk på det. Men i dag er det jo veldig få som tror på Gahr Støre at det blir bedre tider, fordi de har stelt seg sånn til at tilliten til styrende er rokkete, og det er en meget farlig situasjon, fordi at hele vår statsstyre baserer seg på tillit mellom folket og folkets ledere. Når den tæres på, da er ville ute. Ja, det har du helt rett i, og det får meg til å tenke på en vits som faktisk kunne ha vært tilfelle. Det er Jonas Gahr Støre som da reiste til Washington, og på besøket der så kom han over Donald Trump. Og kom i snakk med Donald Trump, og de satt jo der og pratet, og så tenkte Støre at nå skal jeg jaggu spørre han og finne ut hvordan han kunne ha en sånn stab som var så smarte og var så dyktige. Så han spurte jo Donald Trump da, du hør her Trump, liksom, hvordan, eller Donald, ikke sant? Hvordan, du Donald, hvordan hadde det seg at du hadde så mange smarte statsråder og sånn, hvordan fikk du til det egentlig? Så sier Donald Trump at jo, så, nå skal du se her, så råpte han på Mike Pence, så Mike Pence kommer bort og ja, så er det som er fra jo. Mike, hør her nå. Hvem er barn av din far og din mor som ikke er din bror og heller ikke din søster? Og Mike Pence svarte da umiddelbart at jo, det er jo meg. Ja, det ble Jonas Gahr Støre meget imponert over. Altså, du verden, ja, det, han var smart. Det må han jo lov å si. Ja, sier Donald, så det er sånn skal du sjekke om statsrådene dine er smarte eller ikke, skjønner du. Så dette syntes jo Støre var en god idé, så han drar jo hjem igjen og kaller Espen Barth Eide inn på kontoret. Og stiller da Espen Barth Eide dette spørsmålet. Og han sitter og tenker så det knaker og grubler litt sammen, men nei, han
sier at dette må jeg få tenke litt på, så han kaller sammen staben sin og legger frem problemstillingen for dem, men ingen der kan komme opp med noen løsning, og Jonas Gahr Støre sier at hør her, du skal få 24 timer på deg til å finne ut av det her, men da må du komme med svaret. Og da tenker Barth Eide at liksom, just nå har jeg fått en test her som gjør at dette er kanskje være eller ikke være det for min stilling som statsråd, så dette må jeg finne ut av, men hvem skal jeg spørre da som kan vite dette her? Så fikk han plutselig en lys idé, så sier han det at ja, men jeg spør da vel Hans Andreas Limi i FRP. Han er en smarting, så han vet kanskje. Så han skyndte seg over til Limi da, og spurte Limi, hør her, Hans Andreas, du må hjelpe meg. Det Jonas har gitt meg en veldig vanskelig oppgave her, og jeg tror det kan stå om plassen min i regjeringen altså. Ja, hva er problemet da? Spør Limi. Og så sier Barth Eide at spørsmålet er, hvem er barna din far og din mor som ikke er din bror og heller ikke din søster? Ja, det er jo enkelt, det er jo meg det, sier Limi. Ja, selvfølgelig, sier Barth Eide og løper da tilbake til statsministerens kontor og sier, hør her Jonas, jeg har svaret. Ja vel, sier Jonas, hva er det da? Det er Hans Andreas Limi, sier han. Så ser Jonas Gahr Støre opp på Barth Eide med et litt sørgelig blikk, og så sier han det at ja, dessverre Espen, det var nok feil svar. Riktig svar skal nemlig være Mike Pence. Så det er selvfølgelig en vits, men det kan jo kanskje være noe å tenke over liksom, når man ser på sammensetning av statsråder og den regjeringen som vi har i Norge i dag. Det er betenkelig når man da, dette er broilere, vi har jo hatt flere artikler om det i dokument, hvor veldig mange har veldig liten arbeidserfaring. Nå har vi en flott artikkel i dagens dokument, skrevet av Øystein Steiro, hvor Anniken Huitfeldt nå skal utnevnes som norsk ambassadør i Washington, eller i hvert fall vil Støre det. Og det er jo et typisk eksempel på en person som ikke har, hun har aldri vasket noe gulv på sykehus, for å si det sånn, så hun har null arbeidserfaring utenom det å være politiker. Og Ragnar, tror du ikke at dette kan være litt av problemet med avstanden mellom den regjeringen som vi har nå og folket? Absolutt. Avstanden mellom de styrende og de styrte, den øker, og det er meget betenkelig. Og det kan du si styrker jo folks oppfatning av politikere som en egen klasse. Politikk er ikke lenger et verv, som du påtaler. Det å være politiker er ikke et verv, men det blir et yrke. Og unge, begavede mennesker utdanner seg bevisst for å få en politisk rolle eller i embedsverket, slik at de kan herse med andre mennesker. Og det er meget, meget farlig utvikling. Og det er også en annen side ved dette, at hvis man nå utnevner en politiker til den viktigste posten i hele norsk utenrikstjeneste, nemlig å være ambassadør til De forente stater, så er det også rokker det ved selve rekrutteringen til utenrikstjenesten. For utenrikstjenesten i Norge er av høy standard, og det kommer av at man i motsetning til i USA, hvor det å bli ambassadør er en takk for hjelpa, så hvor du har bidragsyter til valgkampen og sånn, det blir politisk utnevnt. Så har vi i Norge hatt at du går tjenestevei og begynner nedenfra og jobber det oppover, slik at de dyktigste blir bestyrere av våre utenriksstasjoner. Og vi har hatt noen få tilfelle av at politikere er blitt ambassadører. Jeg kjenner til bare to fra de tiårene jeg har oversikt over. Det var da Reulf Steen, Arbeiderpartiets tidligere formann på det tidspunkt, ble ambassadør i Chile. Og det var
Jan Petersen, som ble ambassadør i Østerrike med sete i Wien, slik at han fikk tilfredsstilt sin interesse for klassisk musikk og opera i det minste. Men det rokker ved tjenesten, med rekrutteringen til utenrikstjenesten, at hvis en som går inn i ung alder i utenrikstjenesten uten håp om å bli ambassadør en gang, så er det klart at det får følge for rekrutteringen, på samme måte som at de som begynner på befalsskolen og på krigsskolen, de må jo ha et håp om en gang kunne bli oberst eller general, men hvis det ikke er tilfelle, så gjør det noe med rekrutteringen, og det er meget samfunnsskadelig. Ja, det er det. Det er jo på tide å få inn noe yrkesfolk, noen som har erfaring fra arbeidslivet inn i regjeringslokaler og storting vel. Men når vi snakker om det og disse politikerne våre, som jo er et stadig tilbakevendende tema selvfølgelig, så er det ganske interessant for tiden å se at Dagbladet nå har byttet ut sitt blodrøde og til dels svarte kart, værkart altså, med et som nå er mørkeblått. For nå er det jo blitt virkelig kaldt over store deler av Norge, og er det sånn nå, Ragnar, tror du at klimahysterikerne nå fortsatt er så mye i tåka at de faktisk tror at denne ekstreme kulden også kommer fra global oppvarming? Ja, de har et stort forklaringsproblem, så jeg skjønner godt at Dagbladet har skiftet farge, for nå er det kaldt. Men de holder fast allikevel på sine vrangforestillinger og teoretiske konstruksjoner om at vi har en global oppvarming. For det er alltid det, hvis vi får en god sommer, en fin høst og en varm vår, ja, så er det et tegn på at den globale oppvarmingen har slått til. Men når vi da får kaldvær, ja, så er det mer tilfeldige utslag. Legg merke til den forskjellen i resonemang. All oppvarming er global oppvarming, mens kulde derimot er tilfeldige variasjoner i været. Sånn kan man forsøke å prate seg bort fra virkeligheten. De som nå holder fast ved vrangforestillingen om den globale oppvarming, de har et voksende troverdighetsproblem, for det er ikke bare i Norge det er kaldt. Vi har det over hele Europa, vi har også sett i andre deler av verden hvor det er uvanlig kaldt for årstida å være. Men i disse globale oppvarmingsfolkenes hjerne, så er selvfølgelig dette bare tilfeldige utslag. Da. Så når det nå er 50 grader, over 40 grader i indre Finnmark, så er det tilfeldig utslag. Sånn er det. Ja, litt spennende det der at tidligere ordføreren i Kautokeino, elbilen hans nekta å starte, og den bare viste at det er minus 50, og den ville ikke starte. Så det skrives det om i Dagbladet, ikke sant? Og de må jo føle seg dumme, men jeg er ikke så sikker på at de gjør det, for jeg tror det er som det du sier, at dette er en variasjon, og dette er Sibirkullet, kaller de det. Dette er bare noe som vi uheldigvis har fått fra Sibir, ikke sant? Og det mest betenkelige med dette er jo at den offisielle kulderekorden i Kautokeino, da, den er 50,3 minusgrader, og den er de veldig nær nå, så den kan bli slått. Og i Norge så er kulderekorden 51,4 fra Karasjok, og den kom allerede i 1886. Og da var det vel ikke så veldig mye biler og dieselbiler i hvert fall som forurenset og sånne ting. Og nå er altså den rekorden i fare for å bli slått, ikke sant? Sitte selv her. Vi har nå 24 minus her, og det skal bli kaldere. Og det er i Oslo. Og det er klart at dette klovneriet som skjer nå, når de brøyter ikke veiene her godt nok engang, fordi de har ikke kapasitet. Nå har de brukt alle pengene her i Oslo kommune på elbusser og sykkelstier og alt mulig tull, som liksom skulle være myntet opp mot
den globale oppvarmingen, og så kommer det metervis med snø, og så blir det kaldt, slik som det da vanligvis gjør på noen vintre. Ja, og så står de der. Da har de ikke kapasitet til hverken å få vekk snø eller å gjøre noe med glatte veier eller noen ting. Og det, Ragnar, det må jo være, du kan snakke om molboland, det har du noe å si om. Molboer. Ja, molboer er mye å si om, og de er ikke i Danmark. På Mols-distriktet nord for Aarhus. Nei da, de er i episenteret for molboere. Det er i Norge, det. Og du ser det nå når du nevner elektriske biler, og alternativet er jo såkalte fossilbiler, da, som jeg også har. Jeg tilhører dieselkameratene. Og de fleste nordmenn som har bil, de kjører jo på diesel- eller bensinbiler. Elektriske biler er fint, det, så fremt vi det skal noe sted. Og nå er altså dieselprisen og bensinprisen i Norge 5-6 kroner lavere enn de er i Sverige. For den svenske regjeringen og riksdagens flertall har tatt bort eller redusert drivstoffavgiftene for å lette byrdene for medelsvensson. Slik at nå får folk enda større grunn til å drive med grensehandel. De får billigere drivstoff, lavere matpriser, lavere polpriser, sigaretter til halve prisen osv. Så der går Norge da på plass. Norge går glipp av store verdier fordi at kjøpekraften havner i Sverige. Det går ut over norsk matproduksjon, og det rammer statskassen også fordi at alkoholinntektene eller sigarettavgiftene for eksempel betyr så lite for statskassen, for det er så få som røyker. Så hvis vi kunne ha fått svensk nivå på alt det der, så ville Norge som stat ha stått på det, Norge som samfunn ville ha stått på det, men vi holder fast med gamle forestillinger og molbopolitikk, for det er jo noe som er steingalt når nordmenn i oljelandet Norge må betale 6 kroner mer for bensin enn de gjør i Sverige, som må importere alt drivstoff. Så dette er, det illustrerer galskapen i den politikken som føres. Ja, det har du helt rett i. Det gjør det i aller høyeste grad. Og for å dra det litt videre, så kan vi da nevne det at til de som synes at de har en høy strømregning, så kan vi da fortelle dem at nå vil den bli enda dyrere. Og problemet med det er det at denne gangen så får du heller ikke dekket dette gjennom strømstøtteordningen, fordi det er da snakk om nettleie. Fordi alle de største nettselskapene nå har økt nettleien med i snitt 20% den siste tiden, og det kommer til å fortsette å øke i 2024, ifølge Klassekampen i dag. Og det er snakk om til dels dramatiske økninger her, noe som kan gjøre at folk vil få tusenvis av kroner ekstra i strømregning. Og dette, Ragnar, det må jo være en slags skjult måte for staten å ta inn penger på, fordi Statnett, som jo er nasjonalt ansvarlig for strømnettet, de får jo ekstremt høye flaskehalsinntekter. Noe som er ekstra inntekter som Statnett får når kraft overføres mellom områder som har ulike kraftpriser. Og i 2022 så satte de tariffen ned til null, fordi det var ekstremt høye strømpriser da. Men nå så har Statnett funnet ut av det at når flaskehalsinntektene blir vesentlig lavere, ja, da må vi tilbake til normalen. Så da må vi sette opp de igjen. Og det betyr at den vanlige strømforbruker må nå betale mye mer av egen lomme, for her får du altså ikke noe i strømstøtte. Så nå må folk bare belage seg på dyre strømregninger fremover, og det i form av nettleie, ikke i form av bruk. Det hjelper ikke om du forsøker å spare strøm, fordi her må du betale det via nettleien.
Nettopp. Så det med staten, det er som å drive et sirkus eller et tivoli. Det du taper på tombolaen, det tar du igjen på karusellen, liksom. Sånn er det nå blitt. Aftenposten har i dag en artikkel som dokumenterer at det koster 12 øre i snitt for norske kraftverk å produsere en kilowattime. Og så betaler man altså da flere kroner for den. Så selv om når det da snakker om 12 øre i snitt, og så må du legge på også kostnadene ved å distribuere den, og litt til administrasjon og sånt, så ville du likevel ha klart deg godt med 25 øre og dekket alle kostnader. Og så er det 2 kroner og 50 øre, for staten tar mellomlegget. Så dette er jo så galt som det kan få blitt, altså, at staten har blitt menneskenes motstander. At det er at menneskene er til for statens skyld. For staten lever sitt eget liv, den. Og bestyres av politikere som er mer opptatt av sine egne hobbyer enn av folkets behov. Og hva hjelper det om LO nå i vårens inntektsoppgjør får en til la oss si, en lønnsvekst på 5%. Og så legger man til grunn at det blir 4% prisstigning, så har du 1% å gå på. Men denne ene prosenten forsvinner jo bare i nettleien, den alene. Og så kommer alle avgiftsøkningene i tillegg, så dette er jo å lure folk. Og dette bryter samfunnstilliten ned. Og så har du denne galskapen med å elektrifisere sokkelen. Nå har regjeringen gitt oljeselskapene anledning til å elektrifisere oljefeltene utenfor Trøndelag. Og det skal da bygges en ledning fra Fosen og ut til disse oljefeltene i havet. For at de da skal drifte med strøm fra land i stedet for de gasskraftverkene de har på hver plattform. Problemet er bare at strømmen nesten ikke finnes. Dette vil kreve like mye strøm som Trondheim by alene med over 220 000 innbyggere har behov for. Og strømmen finnes ikke, og da må den tas fra andre steder, og det betyr økte strømpriser over en lav sko, altså. Og da kan du si 5% lønnsøkning, haha, den blir borte før du får snu deg. Det gjør den, og dette skal vi komme litt grann tilbake til ganske snart. Vi skal bare først benytte anledningen til å si en riktig god morgen til alle dere som kommenterer på sosiale medier under sendingen. Veldig hyggelig at dere er engasjerte og er med. Send gjerne inn kommentarer og til hva dere syns og temaer dere vil gjerne ta opp og slike ting. Og nå snakker vi jo om hvor dyrt det er å leve i Norge, og det er dyrt for alle, og det er jo åpenbart at å spørre om penger i disse tider, det er ikke noe som er morsomt for noen, men alle må leve, og for den som har litt grann til overs, så kan du vipse oss på 63 89 41. Hvis du ikke har noe til overs, så er det veldig fint om du bare liker vår Facebook-side, liker sakene våre på Facebook, og ikke minst deler artiklene. Selvfølgelig så er det aller beste du kan gjøre for å hjelpe oss å kjøpe et abonnement, så hvis du har råd og mulighet til det, så setter vi enormt stor pris på det. Tilbake til dette med strøm og hvordan staten lurer oss. Du vet, verden står ikke til påske, er ikke det heter, Ragnar? Nå har det altså en... Jo, det er en klimaforsker av alle, altså en som heter Asbjørn Torvanger. Han er forsker på energi og klimapolitikk ved Cicero og Senter for klimaforskning. Og det aller meste som har kommet derfra, det har jo vært regelrett svada. Og det har vi omtalt behørig på i dokument. Men denne Torvanger, han virker det som har litt vett. Han går nå nemlig ut i dag og mener at strømutvekslingen med utlandet, altså via disse utenlandskablene, slik den fungerer nå, den går alt for langt i å maksimere inntjening på bekostning av allmenne hensyn, sier han.
Han er nemlig svært kritisk til at det er norske forbrukere som skal betale for regningen. Han sier følgende. Det sies at strømutvekslingen med utlandet gjør at vi får mer betalt for kraften. Det er riktig nok, men det meste av prisøkningen betales av kraftbrukere i Norge. Ikke i Tyskland og Storbritannia. Det glemmer en ofte, sier han. Og han mener, han drar det så langt at han sier det at du kan ikke holde på slik som staten holder på nå, selge strøm som de selger laks, sier han. Og dette, Ragnar, dette er jo herlige toner. Her har vi altså en klimaforsker fra et av de verste senterne for klimaforskning i Norge som sier noe fornuftig. Hva i all verden er det som skjer? Ja, det er jo sannhetens øyeblikk som nå nærmer seg. Dette er jo en egentlig kjent størrelse, og det er så opplagt at når du kobler deg til et system med utveksling av strøm fra andre land, og dessuten et politisk regime i EU som gjør at prisen fastsettes også ut fra prisen på andre energibærere som gass og inntil videre også kullkraft og olje. Det er klart at da fører dette helt galt av sted. Da importerer vi prisnivået ute i Europa. Og dette er jo såpass elementært at man behøver jo ikke være forsker med en akademisk grad for å skjønne det. Det skjønner enhver nordmann som har fullført folkeskolen. Dette er helt elementært. Og det kunne man ha sagt på forhånd, og det var det mange som gjorde, men det ville man ikke høre på. Daværende olje- og energiministeren fra Fremskrittspartiet, som var ordfører i Os, jeg husker ikke navnet hans i farten, lovte dyrt og hellig. Ja, stemmer det. Ja, stemmer det. Og så det samme gjorde den daværende opposisjonsleder på energisiden, nemlig Espen Barth Eide, at nei, tilslutningen til EUs energibyrå ACER, det skulle ikke føre til økte strømpriser. Men det var jo nettopp det de gjorde, og det visste man jo på forhånd, så de talte usant. Og når man taler usant mot bedre vitende, da lyver man, kort og godt. Det var en løgn som nå hjemføkte det norske folk, og vi må betale regninga for det alle sammen. 12 øre i produksjon, og legger du på 12 kroner, 12 øre i distribusjon, så ville du ha fått en pris på 25 øre, og det ville ha dekket alle kostnader, greit. Men så får du en tidobling av dette, på grunn av et vanvittig system. Ja. Oh. Jo, det har du helt rett i. Det er et vanvittig system, men jeg synes likevel at det er positivt at du snakker om her om at enhver som har fullført folkeskolen forstår dette her, men at en klimaforsker skal forstå det, Agit. Det er jo, det er jo oppsiktsvekkende. Det må du ha lov å si. Nei, vi skal ikke si noe stygt om klimaforskere. Det finnes mange, mange dyktige forskere, selvfølgelig også på Cicero-senteret. Men det har kommet mye tøv derfra, regelrett tøv. Så det at det faktisk nå kommer noe fornuft derfra, det er veldig velkomment. Det er det ingen tvil om. Men i all den kulden vi sitter i her, og dyre strømregninger og det ene med andre, så skjer det saker og ting rundt omkring i Norge som er langt mer alvorlig enn det, dessverre. Og det har i den senere tid vært en rekke drap. Og det kan se ut som dette da dreier seg om drap i såkalte nære relasjoner. Og det har vært en episode i Sørfold i Nordland, hvor det var tre personer i en familie som ble drept. Det har vært en episode i Stavern, hvor det var to stykker som ble drept. Og ikke minst den saken i Elverum, hvor det nå viser, nå har familien kommet ut med bilde og navn på den ene av de som ble drept der, og det er en 30 år gammel kvinne med navn Rahavi Varatarajan. Og her må man jo stille seg et spørsmål, Ragnar, fordi vi får nå se den drepte og hvem det er.
Det er altså ikke, det dreier seg ikke om en etnisk norsk kvinne. Men den som nå beskyldes for å ha drept henne, som også døde, han får vi ikke vite noe etnisitet på. Og det samme med det drapet i Stavern, hvor politiet først trodde at det kunne være denne kvinnen som da var etterlyst, som kunne ha drept mannen. Så tror de nå plutselig at det kanskje kan være mannen som har drept kvinnen først, og så seg selv etterpå. Men vi får altså ikke vite noe som helst om etnisitet her. Og dette er vel noe av det som skaper mest spekulasjoner og tvil blant befolkningen, når politiet ikke går ut med etnisitet på de involverte i sånne saker. Synes du ikke det, Ragnar? Absolutt. Og det har jo vært en linje i lengre tid, til og med politidirektør, det sjefet for politidirektoratet, og politimesteren i Oslo, de benekter jo at det er en sammenheng mellom etnisitet og sterkt stigende kriminalitet. Og dette bidrar til å svekke tilliten til politiet, og det er meget alvorlig. Og pressen følger jo villig med på karusellen, da. Og det er at hvis en asylsøker begår et overgrep og blir trukket for domstolene, så er det alltid at det er en ungdom fra distriktet. Det sier de da i stedet for at den er fra det og det landet i Afrika eller Asia. For det skal liksom skjules at de som trenger seg inn i landet har en tendens til å begå kriminelle handlinger. I Norge så er det jo sånn at antallet drap, det er forbausende konstant. Det er ca. 30 drap per år. I fjor var det noen flere, men det kan være tilfeldig utslag. Men det betyr altså et drap sånn stort sett annenhver uke. Men nå har vi altså hatt 6 drap bare på én uke nå ved årsskiftet. Så vi får endelig håpe at dette ikke er utslag for en ny trend, og at det bare er tilfeldigheter som gjør dette. Men vi skulle gjerne ha visst etnisiteten til de øvrige som er innblandet i disse drapssakene. Og vi har fått vite etnisiteten til drapsofre fra Elverum. Men hva med de øvrige? I og med at innvandrere er overrepresentert på alle slike statistikker, så ville vi også vært naturlig for pressen å opplyse om dette, men det gjør man ikke, og det gjør heller ikke politiet. Nei, og det som er litt av problemet med dette, da, det er jo da nettopp det at spekulasjoner når det da kommer til ting som æresvold for eksempel og slike ting, som jo er vanlig i en del utenlandske kretser, og det er en ting som er forholdsvis tabu i Norge å snakke om. Det er noen media som har forsøkt å ta opp litt rundt problematikken, men det blir aldri virkelig gått dypt nok ned i den materien, fordi det er jo noe som, det var vel for så vidt vanlig i Norge og tilbake i vikingetiden og den tiden da, men det er vel noe som vi for så vidt da har klart å kvitte oss med de siste 1000 årene. Så det å få inn slike ting igjen, det vil jo kanskje virke sjokkerende for mange. Så det kan jo være det er jo lett å tenke slik da, at hvis det er snakk om æresdrap og slike ting, eller at det har noe med islam å gjøre, at noen har gjort noe som ikke er i henhold til islam, innad i familier eller tap av ansikt eller hva det måtte være for noe, så skal dette altså dysses over, da skal man ikke komme opp med det. Det er jo sånne ting som da gjør at det blir spekulasjoner. Nå kan det jo godt hende at liksom resten av de drepte her er etniske norske for alt vi vet, men hvis politiet nå hadde gått ut og sagt det, ja, så hadde man jo sluppet slike spekulasjoner, og man skaper jo, her skaper jo pressen og politiet nettopp slike fordommer som de da selv mener er så grusomme at de vil gjøre alt for å stoppe. Men det er jo de som skaper disse fordommene, Ragnar. Absolutt. Åpenhet er det beste botemiddelet mot spekulasjoner av enhver slag.
Hvis man fått vite dette, så hadde folk ikke behøvd å bry seg med å spekulere om antatte gjerningspersoner er fra utlandet, eller om de er etnisk norske. Da har vi fått vite det, og så har vi lagt den ballen død, og så kunne folk ha tenkt på noe annet. Men dette inviterer til spekulasjoner og konspirasjoner som det kanskje ikke er noe grunnlag for, men folk får jo tenke sitt når dette dekkes over. Så åpenhet, få opp vinduene, luft ut, det er oppskriften. Ja, det er oppskriften, det er det. Og det med åpenhet, men som vi vet da, så vil man ikke det i Norge. Og da må man igjen spekulere, for det kan grunnen være at de ikke vil ha åpenhet rundt dette, fordi det da ville ha blitt en langt større motstand mot innvandring og generelt, og kanskje spesielt muslimske innvandrere, ikke sant? Da må man jo igjen spekulere sånn at det kan være det som er grunnen til at de ikke er åpne. Så du kan si det sånn, det er en vond sirkel som de selv har startet, og som de nå sliter med å komme seg ut av, rett og slett. Ja, det virker som makta dekker til resultatet av sin egen politikk, at folk ikke skal bli kjent med dette. Og det, sånn kan vi ikke ha det i et åpent samfunn med en fri presse og en fri informasjonsflyt, men som altså da en maktlojal presse lar være å gjøre jobben sin, av frykt for at resultatet av den innvandringspolitikken de selv er talerør for, skal bli kjent for folk og hvor ille det er. Ja, det er sant det, og det er ille, og det som er ille er at NTB i dag kom med en nyhet, hvis man skal kalle dette en nyhet da, at IS nå igjen oppfordrer til angrep og drap på jøder og kristne, og det da i forbindelse med det de kaller Israels angrep på Gaza. Så det er jo ingen nyhet i utgangspunktet, fordi IS er jo en del av Hamas og resten av den terrorvirksomheten som foregår der. Men det betyr jo bare på nytt at nå er vi igjen utsatt for trusler fra, og det blir farlig, fordi nå kan det komme noen sånne gærninger igjen, i og med at IS sier at i USA og Europa så skal man nå da angripe jøder og kristne. Og det betyr at vi igjen må være utrygge, fordi plutselig så dukker det en eller annen gærning opp og angriper noen helt uanmeldt på grunn av denne troen. Og hva kan vi gjøre, hva mener du vi kan gjøre for å bli kvitt denne trusselen som disse islamske terroristene står for? Nei, hadde jeg visst det, så hadde jeg ikke sittet og snakket med deg i Dokument Radio. Da ville jeg blitt geniforklart og fått en fremtredende jobb i statsforvaltningen. Nei, dette tror jeg er uløselig. Så lenge man har islam, så vil man måtte slite med dette problemet. For du vet, der hvor Jesus lærte oss og tåle urett ved å vende det annet kinn til. Slår noen deg på ditt venstre kinn, så vend også det høyre til. Og vi må leve med at noen fornærmer deg. Men det går jo ikke an i islam, for da, der er jo heller oppskriften at du må drepe din vantro. Islam er jo en og Koran er jo en terroroppskrift, hvor det å drepe de vantro går igjen over hele fjøla. Og så lenge du har folk som tar dette helt bokstavelig, så klarer vi aldri å komme dette til livs. Håpet, om du kan bruke det i anførselstegn, er at du får harde regimer som klarer å holde dem borte, som for eksempel Saddam Hussein i Irak, som jo førte et fryktelig regime, det var jo mildt sagt, men han klarte da å holde en viss orden på dette. Men når han var borte, så
så gikk alt i oppløsning, og da vokste den islamske stat og terroristene frem, og tilskyndet også av borgerkrigen i Syria. Så nei, jeg har ikke noe oppskrift på det, annet enn at det er... Vi må i hvert fall beskytte egne grenser mot å importere slike elementer, men det vil man jo heller ikke. Så derfor så er jo Europa i en begynnende fase nå, hvor man koloniseres av islam med så store innslag av islamister i befolkningen at det vil rokke ved samfunnsstrukturene. Og lengst i den utviklingen er jo Frankrike kommet, og det er jo mer enn en som skjønner seg på Frankrike som sier at det er bare et tidsspørsmål før det blir borgerkrig der. Men jeg tror, Ragnar, at du er inne på svaret her. Jeg tror du har løsningen, jeg. Fordi at du sa nettopp det at kristne, i kristendommen så lærer man nemlig det at man skal snu det andre kinnet til. Og det er jo det man har gjort i Europa. Når muslimene har kommet og forlangt ting og trengt seg på og trengt seg inn, så har man snudd det andre kinn til. Og i stedet for at det er muslimene som da har måttet integrere seg til de vestlige land og samfunn, ja, så er det de vestlige land og samfunn som da har snudd det annet kinn til og latt muslimene få det som de vil. Og det tror jeg da personlig er oppskriften. Du kan ikke la muslimene få det som de vil. For de bare tar. De er ikke interessert i å gi noe, de bare tar. Og skal man komme dette til livs, så er man nødt til å sette hardt mot hardt. Og det nytter ikke å snu det andre kinnet til en ekstremistisk muslim. Nå skal vi ikke dra alle over en kam her, det er helt sikkert, fordi det finnes mange fredelige og snille muslimer, det gjør det. Jeg kjenner selv flere, så det blir helt feil å dra alle over en kam der. Men dessverre så vet vi at det er veldig mange muslimer da, som ikke er fredelige og som ikke tenker sånn. Og da blir det, da får vi tilstander sånn som vi ser nå, hvor de tar seg til rette. Her har vi Palestina-demonstranter som driver selvfølgelig med ulovligheter og vold. Det går jo hånd i hånd, dette. Det er ikke bare i Norge, det er jo da enda mer ekstremt i andre vestlige land. Hvordan de tar seg til rette og bare skal tvinge frem sitt budskap, og da med vold. Og da nytter ikke, Ragnar, å snu det andre kinn til lenger. Så der tror jeg noe av løsningen ligger. Ja. Vi må beskytte våre grenser. Det kommer nå antagelig til, eller det kom antagelig rundt 1 million inntrengere til Europa fra ganske særlig Afrika, men også Asia i fjor. 1 million inntrengere. Og dette kan rett og slett ikke fortsette. Fordi da blir man over tid en annen verdensdel enn den som har utviklet seg i Europa de siste 2000 årene. Og verdenshistorien er full av eksempler på nasjoner som har gått i oppløsning fordi de ikke klarte å beskytte sine grenser. England har jo vært inne på å opprette et mottak for flyktninger i Rwanda i Afrika. Det har da domstolene sagt nei til foreløpig, men også i Norge har man jo vært nå inne på det i Arbeiderpartiet Høyre, at man nå ser skriften på veggen og skjønner at dette kan ikke fortsette. At skal du søke om asyl og opphold i Norge, så må du søke fra et fremmed land og ikke trenge deg inn i landet først og søke asyl etterpå. Det må være motsatt. Men det er mange som jo lever av asylindustrien, vet du, i Norge også. Så asylindustrien er jo en vekstnæring i Norge. Men jeg fornemmer at det nå begynner med en
at vi står foran et tidevannsskifte her, altså at det nå blir stadig flere også de innenfor samfunnets styringsmiljøer, at dette ikke kan fortsette, og at når man skal ha en innvandringspolitikk, så må det være det norske samfunnsbehov som skal være avgjørende, og ikke hva alle eventyrer rundt omkring i verden som er misfornøyd med sine livsbetingelser ønsker å oppnå. Det har du helt rett i, og et godt eksempel der er Duterte, han som var tidligere president på Filippinene. Han var jo veldig omdiskutert i Europa og USA, men han var elsket på Filippinene, både av utlendinger og av de innfødte. Og han sa under denne flyktningestrømmen i 2015, var det vel, og hvor det da var millioner av flyktninger fra Syria som dro overalt, og de kom fra Afrika og skulle inn i Europa. Og Duterte gikk da ut og sa, vi hjelper dere gjerne. Dere kan komme til Filippinene, ikke noe problem. Dere trenger bare å komme. Her er det et tropisk paradis. Bare å ta for seg av alle godene. Dere er hjertelig velkomne her. Det eneste som dere ikke får, det er noe fra staten. Dere kan ikke forvente at dere får noe av staten, men dere skal få lov til å komme hit, trenger ikke visum, trenger ingenting, kan få være her slik at dere kommer dere unna krigen og kan leve og bo her. Hvor mange tror du kom? Det kan du telle på få hendels fingre, tenker jeg. Ja, jeg skal fortelle deg hvor mange som kom. Det var null. Ikke én. Ja. Ikke én eneste en. Ja. Nei. Så det der har du litt av problemet, vet du. Det man drar, altså dette er ikke, alle ønsker å dra til et sted hvor det er naive land som gir deg. Nå hører jeg det, dette er jo helt uoffisielt, så dette er ikke tall som vi kan gå gode for. Men jeg hører det nå av en slektning jeg har. Hans kone er også filippiner og går på norsk skole et sted i Norge. Og der er det mange ukrainere, selvfølgelig. Og de sitter og, hun har jo ikke fått noe som helst fra staten, for hun er jo gift med en nordmann, så hun får ikke noe. Det er jo han som har garantert for henne om å stå for hennes opphold. Og hun kunne fortelle at disse ukrainerne forteller henne at de får 70 000 kroner i måneden. 70 000! Det virker jo helt uvirkelig. Jeg har jo vondt for å tro det, og som sagt er det et uoffisielt tall, men det er det de fortalte henne, altså. Ja, det skulle ikke forundre meg, fordi at pengesløseri i Norge, det er uten grenser. Margaret Thatcher sa en gang at en politikers største dilemma og frykt, det er å gå tom for andres penger. Og sånn er det i Norge også. Men de går ikke tom for andres penger i Norge, fordi makthaverne har bevilget seg en rett til å beslaglegge andres penger til de formålene som makthaverne selv finner passende. For eksempel å sponse jungeleiere i Latinamerika og Asia, mens da en stadig større del av deres egne landsmenn går for lut og kaldt vann. Så dette er en umenneskeliggjøring av politikken. Man snakker om et varmere samfunn. Da sier jeg, det blir et kaldere samfunn når makta tilegner seg verdier andre har skapt for å fremme egne hobbyer, men lar folket gå for lut og kaldt vann. Og med de bevingede ord, når det er snakk om et kaldere samfunn, så er det bokstavelig talt, i og med at det er en veldig kald dag i dag, og kaldere skal det jo bli i helgen over store deler av landet. Og da gjenstår det for vår del nå å ønske alle lytterne en riktig god helg, selv om det blir kaldt, så ta vare på dere selv og gjør det beste ut av situasjonen. Du har hørt på programleder John Martin Johansen, som hadde med seg Ragnar Larsen fra Trondheim, og studiotekniker var Dan Bøhler. Håper du har likt sendingen, og at du hører på oss igjen på mandag. Ha en riktig fin helg. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt.
og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på VIPS nummer 638941. Det Kent sa, VIPS nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss.